Leder oss nå inn i den der tjukke skauen gjennom porter og bommer og greier. Så får vi assosiasjoner da til den svenske filmen Jägarna. Det er 53 kilometer igjen. Skal vi kjøre 5 mil på denne veien? Da er vi på vei innover i Jägarna-land. Og vi har nettopp opplevd del 1 av da skrekkfilmen, nemlig det at det har kjørt en hillbilly forbi på ATV, og han så skummelt på oss. Da er vi i gang. Vi har det fint. Vi har det så jæklig fint. Har du en viss frykt for at vi skal kjøre på denne grusveien her i 5 mil og bruke 56 minutter? Det er noe som ikke stemmer. Sånn grisgrønt strøk, dette de lever av her ute, det er bompenger. Det ble mye humpe. Da er vi ferdig humpa. Der står du. Jeg står her, jeg. Nei, det ser bra ut. Du leder han, og jeg følger på. Der fant han en gaffel. Jeg går og ser på elva. Du som er så glad i å føre kamera. Ja. Ja. Vi er med så mye fint i kamera. Han virker jo glad. Ja, han virker glad. Der. Åh, se på dere da. Se på oss da. Nå bærer du ut på Titanic 3. Titanic 3, ja. Simon legger ifra. Å, fikk du tatt bildet? Ja, jeg skal ta bildet. Ja. Komiker. Komikeren, han liker ikke helt å få sånt over ryggen, men han skjønner at han må når han må. Ja, dette må du. Vi kan ikke risikere noe, kan vi? Nei, kan ikke det. Kan ikke. Ja, han er flat, han. Flink ut. Kom, kom. Opp i sanden. Kom, opp med seg. Flink ut. Bra! Da legger vi ut på Kynnsjøen. Vi har faktisk opphold. Når det nå ifølge Yr skulle vært styrtregn. Så mye kan vi stole på Yr. Hei, gutten min. Hei, gutten min. Ja. Og så en leir. Og der sitter det to gnomer. Hva blodfattig han ble. Ja. Han ble så blek i tærna. I nebbet. Jeg måtte snu han. Ja. Og hun. Ja. Han og hun. Var de bildene, var det så fint på Finse? Ja, var det. Ja. Det holdt seg. Det holdt seg. Med gulpant. Det skulle jo bli med på alle ture. Ja. Se nesåret nå igjen, skal vi se. Dere er på vei. På vei. Hva er dere på vei mot nå? Nå er dere på vei. Topp. Der kommer Monica med sofaen. Flytt en 20 liters bass av en snowboard. Vi må jo ikke ha med oss en jævla. Jo, nei, det gjør du som du vil. Hei. Det er Monica. Å, han synes det er hyggelig at alle er her. Vi
altså for en luksus. Og så er det da altså akasje, sånn honning. Og det er sinnssykt godt. Og så er det en liten dråpe med mandariner. Det er det der, ikke sant? I hvert fall druer. Og så har vi da en gammel legende. Smaker ikke godt før det er på Instagram, sier jeg bare. Denne. Det er dog sommer, men den nytes men egentlig best i stiv kuling. Jeg får litt sånn der 80-tals-vibbi når vi lå i telt nå, ja, i hagen. De der oransje. Oransje, skal ja. Du se da, med de der pilene. Ja, og de har jo sånn trekantform. Ja, ja. Og så er det noe med å få ting litt sånn høyt opp. Ja, det føles veldig luksus. Det er helt insane, Vidar. Jeg hadde tenkt å sette den i gassommen så den skulle bli litt flytende inne, men det tar 20 minutter. Vi kan nok kose oss, hæ? Vi kan nok kose oss. Vi kan nok kose oss. Det er så hyggelig å være på tur med dere. Lige måte. Takk, det samme. Særlig når Vidar er i det luna der nå. Han har fått på seg spandert byksen da. Takk, takk. Best når han drekker. Værst når han er edru. Du, det var jo veldig luksuriøse vinglass. Der kom hjemme der, kjøpte de på Nille. Ja, ja ikke, så de var mye finere enn våre. Ja, ja. Skål. Så der, kling, klang. Her sitter Vilmarksbanden. Vi sitter nå på Finnskogen. Og så har vi hørt ulvehyl. Eller en huskekennel. Eller en giraff i brunstida. Vidar har et vesentlig på en giraff i brunstida. Det høres sånn ut. Hei! Hei! Hør din tur i kanon, du. Så koselig! Jeg er oppe i kanon, da. Han er kanskje klar til å dra. Jeg var til land fordi Kamik er veldig ugrei i magen. Han kastet opp over bord. Han var flink til å kaste opp over bord. Og så gikk vi i land, og så var han litt løs i magen der. Så håper jeg at dette går bra. Inn på Finnskogen. Vidar har anlagt mer tak enn telt. Det er klart. 20 kvadrat. Det er din. Den er din. Ja, den er din. Vær så god. Her var det mer ståltråd. Se her, legger folk igjen. Ståltråd. Den. Det er deg dette, Vidar. Det er i nærheten av teltet ditt. Det er tanntråd. Åja, tanntråd, ja. Ja, det er litt sånn skogfinntanntråd. Skogfinntanntråd, ja. Det er litt store, de skogfinnene. Du mente vesten. Ja, ja, ja. Men dette tømmer vi jo ut. Ja, ja, ja. Å nei, nå har vi ikke en tørr kano lenger. Hva skal vi gjøre? Jeg må trene over huet og feste rundt magen. Du! Kom hit, da. Skal vi tappe den? Nei, han skal ut. Han var da ikke interessert i redningsvesten. Han sa, må jeg ha på den nå? Kom da, Kami. Kom da. Ja, klink ut! Klink ut! Kast den oppi bare. Kast. Situasjonen ekstra delikat og vanskelig er at kona Denesse også jobber som pleier på sykehjemmet. Ja,
mikken er klar. Vi skal padle. Vi har da hørt ulvehyl hver eneste dag og kveld og i natt. Og i kveld i går var det til og med første ulvekonsert på kveldstid, og så var det en midnattskonsert når vi hadde lagt oss.